Hei, og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast for nyere lokalhistorie med røtter i Bergen. I dagens episode har vi fanget opplevelsen av å få besøke Bergen kretsfengsel. Ja, det gamle midt i byen, vet du. Ikke nok med det. Vi har til og med en helt ekte fengselsbetjent fra hinehåre dager med som førstehåndsberetter. Denne podcasten støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger og Dovøy og Foss musikk. Ståle Befring. Markus Scholz. Du, vi to har en historie å fortelle, har ikke vi det? Vi har en veldig spennende historie å fortelle. En av mine barndomsdrømmer går i oppfyllelse, og det er at vi to, Markus, har vært i Bergen gamle fengsel. Hvem skulle tro? Hvem skulle tro, men der har vi altså vært, altså vi snakker om Bergen kretsfengsel. Ja. Fengselet som ligger i sentrum. Det er selvfølgelig stengt, det stengte da i 1990. Og her har vi vært på innsiden, og vi ønsker da å ta våres podcastpublikum med, så her blir det en spennende historie. Vi har også fått med oss en fengselsbetjent som jobbet der fra 1981 til 1990, som heter Inge Ynstebø. Så her er det bare å glede seg, folkens. Dette blir spennende. Ja, og kanskje vi skal si litt om selve bygget og sånn før vi rett og slett går inn og hører på Ynstebø og vår samtale med han. Det var jo også, vi kan ta litt, komme litt inn på det etterpå, men si hvordan det var litt i forkant, hvordan vi fikk, eller hvordan du, Ståle, fikk til dette her. Men kan bare si at fengselet, det, selve bygget, det, var, det ble bygget på 1800-tallet. 1867 ble det oppført, og det var etter at det kom en ny fengselslov som skulle ivareta fangene litt bedre og gjøre det. Det hadde vært ganske kommelig kår før det. Det var nok sikkert ganske kommelig i forhold til dagens standard, men likevel. Så da var det altså frem til 1990, og da ble det lagt ned, ble det flyttet, eller fangene, altså Bergen fengsel i dag er jo på Hylsje, og dette bygget ble etter hvert fredet. Så i dag er det fredet, men det var også bygget et tilbygg i 1920, og da var det 24 innsatte til som fikk plass der. Den er revet i dag da, så ja, etter at fengselet ble stengt. Men det var 41 celler, ene celler, og det var bygget etter såkalt Philadelphia-modell, som ifølge Ynstebø var, kanskje det var resultatet av at det var mote, politikk mot det på den tiden. Og ja, veldig, veldig spesielt bygg. Det er litt sånn så når vi kom inn, jeg har aldri vært inne der før, sant? Det har jo ikke du heller forstå jeg. Nei, heldigvis. Ja, sant? Lett for? Nei, kanskje ikke det. Men det var akkurat så å komme inn i en helt, selvfølgelig er det en helt annen verden, for det er det jo i fengsel, men det var så, det er nesten som å sette på film. Sånn som man ser det på film og forestiller seg det. Masse celler, sånne etasjer oppover, helt åpent i midten, jerntrapper, veldig spennende. Og, men hvordan kom vi egentlig, altså dette var jo du, Ståle, som fikk ordnet. Kan du fortelle litt om det? Det kan jeg selvfølgelig gjøre. Jeg har alltid hatt en fascinasjon av dette fengselet. Jeg var jo med min morfar, de bodde i sentrum, og vi gikk ofte turer i byen der. Og da gikk vi forbi dette fengselet, og dette var jo på slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet. Og vi så da at ja, fangene hang med hendene ut gjennom gitteret, det sto melkekartonger i vinduet, duene satt der, de slengte nok ord og bemerkninger, og nei, det var skummelt, det var jo tross alt tyver som satt der inne, tyver og røvere. Ja, sånn skurker, rett og slett. Skurker, ja. Ja. Så det var skummelt, altså. Tenker seg. Ja, så dermed, så når jeg fikk anledning til å være med deg på denne podcasten, Markus, så var dette en av de, kan du si, episoden som jeg hadde veldig, veldig lyst til å lage. Fordi at det er en spennende historie bak de murene der. Men du, er det lov å spørre om det levde opp til forventningene? Det er lov å spørre om. Og takk. Vet du hva? Det gjorde det i aller høyeste grad. Og til og med litt mer enn forventningene. Så bra. Dette blir bra. Så tok jeg da kontakt med kommunen, der vi fikk med oss en mann til å låse opp, og fikk 2 timer til rådighet på innsiden av fengselet. Og nå, kjære lytter, låser vi oss inn. Thank you.
Når vi går inn her, så gjør vi det med andakt. Og vi kjenner med en gang at det ligger over 150 år med menneskeskjebners historie i disse veggene på Rådstuplassen 8. Her nede er det jo bare to celler som det var bebodd. Det var jo denne her, nummer 17. Og så nummer 1 der borte. Resten var jo innover i den delen som er revet. I nybygget, som vi kalte det. Det var oppført i 1927. Åja. Oh, 1927. Var det det som ble kvinnefengsel? Det var... Jeg hadde aldri hørt om at det var kvinnefengsel før i fjor. Oh, okay. Så det var ikke... Det var ikke mye damer som satt her. Fengselet er oppført etter arkitekt Franz Wilhelm Schirts tegninger fra 1861. Schirts var tysk og kom til Norge i 1836 sammen med kunstneren J.C. Dahl. I 1850 så slo han seg ned i Bergen, der han tegnet blant annet tinghuset, fengselet og børsen. Altså, den delen vi står i nå da, det er jo den eldste fra 1867. Og den er jo vernet. Ja. Det er jo forferdelig å se hvordan det ser ut der. Ja. Når jeg tenker på at det er vernet og at de skal ta vare på det, sant? Det er helt sant. Fasadene og den innvendige hovedstrukturen med gallerier og trapper og celler og den utvendige luftegården er bortimot uforandret. Det samme gjelder dører, vinduer og listverk. Alt er i hovedsak det opprinnelige. Det er bare 30 år siden det var folk her. Ja, det er jo det. Det er ganske sprøtt å tenke på, altså. Så det er jo... Så er jo luftegården er jo autentiske, sant? Kan vi gå ut og kikke litt på de? Vi kan gå ut og kikke på de først. Luftegården som vi nå skal ut i ligger i en vifteform på bygningens vestside, og den er inndelt i 8 triangulære kamre, og de er alle adskilt med murer. Og samtlige av kamrene kunne overvåkes samtidig fra en gangbro på toppen av murene, det såkalte panoptikon-prinsippet. Det er ingen tak over gården, men vi ble fortalt at det ble utdelt regnklær og sydvester når det var behov for det. Du var her helt til de flyttet, du, eller? Ja. Til siste dagen? Ja, til... Ja, i hvert fall siste uke. Ok. Og da, når det var lufting, så fordelte vi de i disse forskjellige båsene, som vi kaller det, sånn. Mm. Så sto vi oppe her og hadde kontroll. Ok. Så det var aldri noen som luftet med de samme hver dag. Nei. Så... Sånn at vi byttet på det. Det skulle ikke være for mye sånn kokelig munke, som vi kalte det. Ja. Skulle samkjøre planene sine. Ja, så det, de var nummerert fra 1 til 8 da, igjen, og så borte da. Men hvor mange var de sammen i hver båt? 6-7. 6-7, ok. Var det av og til en klinsj mellom de som satt, eller gikk? Ja, det skjedde jo, men det var veldig sjeldt. Ok. Veldig sjeldt. Så er det jo malt, malerier. Ja, ja, ja. Det var en innsatt som malte. Åja. Han var flink. Som, ja da, han var flink. Ja. Han var flink. Han var veldig flink å tegne. Henger masse... De siste årene, de siste to årene, så drev han tegnte inne. Ok. Eller så det er mange av de tegningene som henger ute i Bergen fengsel. Riktig. Så han... Så der kan du kjenne igjen personer altså, av oss som jobbet der, og veldig flink. Tøft da. Var det noen som prøvde å stikke av? Nå er jo det vanskelig, skjønner jeg, med høye murer og dere som holdt vakt og sånn, men var det likevel noen som prøvde seg? Det har jo kjent at skjedd, ja. Mm. Det har det, men noe av det tøffeste du kan oppleve, det er å være på rømme. Ja, sant. Ja. Så, hele tiden har det der på seg. Sant. Du må se deg over skulderen hele tiden. Ja. Jeg leste om at når bybrannen var, så måtte alle fangene ut, og så måtte de love at de kom tilbake i neste dag, og så kommer alle tilbake igjen. Ja. Her er jo vanlig. Nå går vi inn på 36. Salve 36. Det er jo en vanlig enesalve. Ja.
Hva var det inn på en sånn celle som dette? Her var det seng og et skrivebord. En stol. That's it. That's it, og så en blombøtte. Ja. Det er, som dere ser, det er jo ikke noe... Det er ikke vatten inne her, sant? Nei. Så på do etter klokken 8 om kvelden, da måtte de bruke en bøtte. Ja. Frem til morgenen. Ja. 8 timer morgenen. Og inni her satt du i 23 timer. Ja. Det er helt vanvittig. Og funderte. Den stod som var tilbake døren her da. Men også vaske, for å vaske seg, så hadde vi noe to ganger i døgnet, så vi kalte det for vannskift. Ja. For du hadde vaskevannsfat. Så vi gikk ut og hentet inn vann så du kunne vaske deg med, og tømte det. Så hadde du en sånn halvann to liters kanne, så du fikk, kunne ha drikkevann. Det ble byttet til to ganger i døgnet, og da hadde du anledning til å hente inn. Ja. Og så var det en dusj nede i første etasje her, som... ja, så du fikk dusje da. Men i dag var det jo dusj og toalett på cellene der ute, sånn. Ja. Da, på 80-tallet eller tidligere, da var det jo... fikk du dusj en til to ganger i uke. Det satt altså alt fra vinningskriminaler her til de drøyeste dommene. Her satt de i varetekt for drap og vanlige vinninger. Lange narkodommer. Utleveringsbok for matvarer her. Kostbok 1979. Har du lyst til å åpne litt? Blå litt igjen. Ja, må blå litt igjen. Oi, dette er gammelt og skrøpelig. Jeg vet ikke om jeg klarer å lese så mye fornuftig ut av det, men her ser vi sånn. Brød, melk, fløte, margarin, kaffe. Yes, 1981, ja. Spennende, så har vi da kostbok 1978. Håndskrevet, ja. Ja. Ja, det der, de lukene som du peker på der, det har vi diskutert litt, Arne. Det er lukene som ligger helt ned med gulvet, hvis det er noen som hører på som har jobbet her før meg. Vi lurer på om det har noe med gass, altså det var gassoppvarming tidligere, altså før krigen og på 1800-tallet. De hadde ikke det gale. Nei. Men de hadde bedre nå. Ja, det er du liten tvil om. Sånn. Og så var det jo også folk som bare ville prate. Så. Så de hadde behov for å prate. Og jeg sier ofte når folk spør meg at ja, men de har jo mye bedre nå. Jo, de har det, men du sier at alt var ikke bedre før. Nei. Men noe har vi mistet på veien. Blant annet den menneskelige kontakten. Ok. Sånn? Her var det ikke noen kålinganlegg. Nei. Altså, kom lyset på, så måtte du bort fysisk, sant? Og så må jo døren, måtte vi igjen, vi åpnet ikke, på dagtid så åpnet vi igjen, men så var det ned med den her. Nå er jo den malt igjen da. Ja. Men da var det ned med luken, Hva vil du? Ja. Hva lurte du på? Det var jo sånn og sånn, og så var det ute og minnet på, og så hadde vi sånne små notatblokker som vi skrev opp i. Så psykiatrien hadde de i hvert fall ikke verre her. Nei. Det vil jeg påstå. Så det, og så hadde vi vel bedre tid, vil jeg tro. Ja.
Kanskje ikke bedre bemanning, men, men bedre tid, for dette var mye mindre for oss. Sånn, her var det plass til 53 stykker, tror jeg. Mm. Så var det da formiddagen å få ut dobøtene, for de ned ut i en av løftegården, og der var toalett. Så de tømte de og rengjorde de, og fikk de inn igjen. Og ja, så var det hentet ut folk som skulle gjøre avhør. Ja. Sirkulere aviser, annet lesestoff, og folk skulle retten. Folk ville jo vaske cellene sine, sant? Og, så, og sånne ting. Så var det matutdeling. Så det gikk på. Ja, for de spiste på cellene. På cellene, ja. Det var ikke noe fellesområde. Nei. Det var så flere sa at dere som jobber er de eneste edru personene vi kjenner. Ja. Eller har kontakt med. Så, ja. Så det... Så dere var egentlig godt likt? Ja, det vil jeg si. Ja. Det vil jeg si, ja. Har god kontakt og treffer jo folk ute på gaten i dag, og det er alltid et smil og en hils. Ja, så bra. Så folk tror jo at det er galskap og hyling og skriking og hele tiden. Det var mye mer latter. Ja, så bra. Det er jo rådig kjekt å høre. Ja, det var mye mer latter og gøy og ja. Practical jokes, både blant oss som jobber her og blant innsatte, og blant ansatte mot innsatte og innsatte mot ansatte. Og, ja. Så det var... Bra. Ja, det er jo... Det er jo... Du har en annen forestilling av at det ikke var sånn, da. Men det var jo kjekt. Så er det jo et lukket område i samfunnet, sant? Mm. Altså fengsel. Og enda mer lukket var det når vi holdt til her inne. Mm. Altså, du fortalte at du gikk forbi gaten, og så det var ikke alle som tørte å gå ned i gaten. Nei, jeg holder jo ikke gått forbi der alene. Nei. Det er jo klart at når du står der og... De står oppe og skriker ut vinduet, så ja. Som liten gutt der og jente, så det sitter det. Ja, det er absolutt. Sitter det. Men det var noen som snakket om at politiet kom og fjernet hvis man stod for lenge og snakket med noen utenfor. Ja, så vi gikk jo her og så åpnet vi og sa at gå ned. Oi, okay. Avslutt, gå ned. Så, men hvis det var de som stod på utsiden, ikke fjernet seg, så ringte vi opp. Okay. Og så kom de ned og så jaget de vekk, eller... Det er ikke alltid like gøy, altså vi har jo en historie, altså vi har jo hatt kvinnfolk som kom på utsiden og slått opp med han som satt på innsiden. Ja, det er jo klart at det blir ikke latter av det. Nei, det blir noe, men jeg kan tenke meg at det var, ja, nei det er ikke... Ja. There is a house in New Orleans, they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy, and God, I know I'm one. Her satt jo folk og sonte dommer opp imot 18-20 måneder. Sant? Men det er klart at fikk de lengre dommer enn det, så ble de jo da flyttet østover den gangen. Da var det jo Ullersmo og Ila. Ok, ja. Ja, ok. Som... Ja, så det var makstiden her altså? Det var ikke noen makstid sånn sett, men altså, det var jo det, fikk du en lang dom på over to år. Mm. Så var hovedregelen at du skulle på et landsfengsel. Dette var jo et kretsfengsel. Ja, ja. Nå er det jo ikke landsfengsel eller kretsfengsel, nå heter det fengsel. Ja. Altså, så ute på Ulkje, der sitter det jo... Ja, der sitter det jo på 21 en del, sant? Og det gjør de rundt omkring nå, okay. For dette er helt andre fasiliteter. Selvfølgelig, ja. Så det... Vanligvis så ser du at du begynner nederst på rangstien. Ja, ja. Her begynte du øverst. Sant? For så måtte du jobbe deg nedover, for dette ble jo... på en måte i første tals så satt det ofte det tyngste... klientell. Ok, riktig. Så i andre etasje, da gikk det to stykker, eller var vi to stykker som betjente. Der var det vel noen 30 innsatte.
Ja, riktig, selvfølgelig. Så da så, krever det litt mer. Ja, krefter litt mer der. Så, så hovedoppgaven her oppe, det var jo egentlig å koke kaffe til resten av bekjent korpset. Passe på at det alltid var, var kaffe. Det jo en dør skjer i enden der. Det gikk jo inn til et spiserom som vi hadde. Ja. Riktig, for bekjentene da. Ja, ja. Så vi... ja, der kokte vi kaffe, ja. Fikk du jobbet deg helt ned i første da, på de 9 årene? Jeg gjorde det. Så bra. Det gikk fint. Ja. Ja. Vi kom oss ned. Ja. Og så nevnte til dere før vi begynte nå at den serien som ligger på NRK nå, så heter De siste dødsdømte. Der er det jo også filmet her innifra med at... at folk som blir henrettet på Sverdsborg satt her i hvert fall 3-2 fra Bergen og en fra Stavanger som jeg har sett i den serien så, så ble de hentet ut tidlig om morgenen og... under krigen etter krigen landsviker oppgjør det så ser vi den døren den står jo 30 cm inni muren det også har en hensikt fra gammelt av. For det, da skulle ikke du, du skulle ikke treffe på innsatte. Altså to innsatte skulle ikke treffe hverandre i gangen. Så kom det to stykker, så skulle da, en da skulle du stå her face inn mot døren. Til vedkommende var gått forbi. Ja. Så fikk du beskjed, så kunne du snu deg. Men det er jo bygget etter en modell som heter, som de kalt Philadelphia-modell. Og da, da skulle du jo, da bli satt inn, du skulle ikke ha kontakt med andre. Du skulle tenke over hva du hadde gjort. Du skulle jobbe, du skulle lese Bibelen, og du skulle bli et bedre menneske. Det var liksom de, de tre tingene, sant? Du skulle ikke ha kontakt med andre. Du skulle helst ikke se andre. Jeg har truffet veldig mye flotte folk som har suttet inne. Veldig mye flotte folk som og de har ikke hatt den samme de har ikke hatt den samme ballasten de har ikke hatt den samme muligheten som vi står her i dag har fått gjennom både familie, foreldre oppvekst, miljø miljø har jo veldig mye å si og det kan jo vi lese av hvor kom hva adresse hadde de som satt her 15 år etter de bygde ut Landås og da var det jo 50-30 Landås den der, så da var det jo Olof Bergsvær i Chicago så det ble kalt, sant, og det der oppe så bygde de Loddefjord Vadmyra Fyllingsdalen Topp i Åsane Flaktveit i Åsane ja. Per i dag er det jo mest skriveri om ytrebygda uten at jeg kjenner så mye til det men det er jo det siste store sant ja, tingene flytter seg. Ja, de flytter seg, sant? Og så ser du at boligprisen på Landås i dag, de er jo ikke akkurat lave, sant? Det, og så endrer dette seg, og så... Og det var jo heller ikke rart. Når du tenker på at de skulle flytte, når de bygde Landås, så flyttet de da alle som bodde nede på Nøste, disse gamle, de flyttet disse som bodde i disse brakkebyene, sant? Og det var vel kanskje ikke... Det var vel kanskje ikke de familiene som hadde det best sosialt den gangen, så flyttet de sammen i en blokk. Det var ikke en lekeplass, det var ikke en idrettsplass. Det var ingenting, sant? Det er jo som mobil, det er jo egentlig også. Egentlig så er det jo det. Det, som er, det verste av at du ser jo det også i dag når de bygger nye drabantbyer, nye, sant? Det som kommer sist, det er jo fritidsklubber, lekeplasser, idrettsanlegg. Nei, det er noe som... Det er grunkene. Så de som så de satt her inne kalt det, grunkene. Du skal fremdeles noe, når du ser her... Grunkene tar slutt. Det er jo tiden vår her også. For vi har noen minutter igjen der vi har avtalt.
at vi kan være her. Ja. Men dette var jo helt supert. Nå er vi nesten på en time med, det var voldsomt, med kjempespennende fortelling. Du har redigert det. Ja, du har redigert det. Du har redigert det, så er du ned i 5 minutter. Jeg tror ikke det. Jeg tror det er problemet. Her blir å kutte. Jeg sa til guttungen min, han spurte, hva podd du skal være med? Nei, jeg tror det helt kort fortalt. Jeg måtte ha på lesing igjen. Det går jo ikke sånn. Ikke med deg. Og så kom han til tanken. Ja, det var ok da. Har du folk, altså vi har jo folk inneholdt konserter. Å oh, ja. Bjørn Eidsvåg har vært her. Ok. Sissel Kyrkjebø har vært her. Og, okay. Og holdt konserter og... Litt velferd. Ja. Ja. Og da tok vi ut de som vi kunne ta ut, og så satt de nede og satt i trappen. Ja. God akustikk her. Jeg skulle akkurat til å si det, det er jo fin akustikk her. Ja. Naturlig klam. Mm. Og så hver julaften så var Bergen Brandkorps, musikkorps. Da kom de inn og så spilte de med julesanger, 3, 4, 5 julesanger der. Så. Det var jo godt naboskap. Ja, ærlighet, ja. Det var ikke lang i veien her. Det var ikke lang i veien. Da har jeg en liten ting her. Dette er sponset fra Rema 1000 Fjøsanger, det er litt viktig for meg. For de er veldig snill med oss i forhold til denne podcasten. Så vær så god, Inge. Takk. Og tusen hjertelig takk for tiden du tok. Ja. Kommer helt fra Frekke for å være med oss. Ja, det må jeg si. Uansett om du er pensjonist eller ikke. Og så har vi Tommy fra kommunen med oss, som var snill og... Han blir pensjonist om 2 uker. Ja, det er det jeg gjør. Tusen hjertelig. Vær så god. Du tok han Elvis-dansen. Med det sier vi igjen takk for oss, og vi krysser fingre for at bygget bevares og gis masse TLC. Krediteringer av alt og alle som har vært med på å få denne episoden til å bli det den ble, finner du i episodebeskrivelsen. Og om du overser litt bilder og video kanskje fra denne turen inn bak murene, så finner du det på lokaltfortalt.no. Og som alltid, ikke nøl med å ta kontakt med oss om du vil spørre oss om noe, eller om du bare vil gi oss en tilbakemelding, hva som helst. Og du, husk å spre ordet om lokalt fortalt, så får vi enda flere grunner til å stå på og lage mange episoder, både til deg og til andre nye lyttere fremover. Da gjenstår det bare å takke for lytten og gi våren din oppmerksomhet. Slipp fångene loss, det er vår menneske i sin sjel, i grunden vil så vel.